kan være Katja Nybergs siste mesterskap for Norge. Etter en ny skade vurderer storskytteren nå å avslutte landslagskarrieren. En gammel traver kan være på vei mot stallen for godt. Det blir litt tyngre og tyngre for hver gang, det gjør det. Ulykkesfuglen Katja Nyberg innrømmer at motivasjonen fikk seg en knekk da hun i går pådro seg nok en mesterskapsskade. Nå vil hun bruke de neste månedene på å avgjøre den videre landslagssatsingen. Ja, det er vel enten eller. Enten fortsetter eller så fortsetter jeg ikke. Når tar du en sånn avgjørelse da? Det blir en eller annen gang langt ut på høsten. Jeg skjønner jo hva hun mener. Jeg synes jo det er litt urettferdig at det er noen som skal få veldig mye. Men Marit Breivik har ingen planer om å starte operasjon overtalelse. Vi bruker aldri en overtalelse til å spille i landslaget. Det er noe som må komme innenfra, og lysten må være stor der. Planen er at Nyberg skal være klar til en eventuell semifinale, uten at hovedpersonen selv virker helt overbevist om det. Det er ikke veldig løst, men litt. Og da å spille håndball med et litt ustabilt kne kan være litt ubehagelig. Så det skal helst bli litt strammere enn det her før jeg hopper på banen igjen. Ingen tvil om at det skal tas hensyn til det kneet Katja har, og hun skal ha det i fremtiden.